Ja, folkens. Riktig, riktig god jul. Det er julaften. Klokka er 2:15. Jeg gjorde det julaften i går, så i dag er det bare meg. Så da blir det en tur på isen. Så jeg får nappe litt, så vi ser. Ikke verdens tjukkeste is oppover her, men jeg er da ute på. Så vi får nappe litt, se om det er noe. Før mørket kommer, så blir det litt julemiddag i kveld, tenker jeg. Så vi får se. Men ønsker alle en riktig, riktig god jul. Det blir pilking, isfiske i romjula. Så morgen tidlig er bursdagen min, så da er alltid isfiske sammen med min kjære bror. Da blir det skrukkelig, ja. Og så blir det hver dag i romjula, tenker jeg. Frem til i hvert fall femte dag. Så får vi se. Riktig god jul! Vi ses i et vann nær deg!